Av årets 4000 studenter var nesten 1700 møtt fram til immatrikuleringen ved universitetet. De fylte stort sett universitetsplassen. Opp trappen til aulaen var professorene, studentersangforeningen og filharmonisk orkester plassert. Rektor Seip sa i sin tale blant annet: Universitetet hilser dere alle velkomne, studenter av 1941. I dag ser dere framover, ikke bakover. Enhver universitetsutdannelse åpner veien til viktige stillinger i landets kulturelle og økonomiske liv. En akademiker bør ikke være en uselvstendig etterplaprer. Vidsyn og evnen til selvstendig vurdering trenger vi mer enn noensinne. Da kan vi også vise den akademiske verdighet og disiplin som tiden krever. Galoppløpene på Øvrevoll er blitt et fast punkt i søndagstilværelsen for Oslos hesteinteresserte publikum. 5-6 000 mennesker finner hver løpsdag veien ut til den vakre banen. Sist søndag var det en usedvanlig vellykket parade av norskfødte toåringer som konkurrerte på kniven om det eftertraktede kriterium. Vinner ble fru Randi Lonnings Mimmi med Grammont 2 på annenplass. Hvis det går en aftentur i byens omegn nå om dagen, så kan det hende at de stopper opp og lytter forundret. Fra en uskyldig utseende villa trenger fremmedartede lyder ut på veier og streder. Lyden av gris og sau. Det er det norske folk som matauker. Fruer og frøkner tripper forsiktig over tunet med bøttemat til Truls og sauene, mens husets overhode ligger på sofaen og studerer det siste i vitenskapelig griselitteratur. Oslo og Aker trenger til sammen 550 av 600 000 favner ved for vinteren. Det gjenstår ennå 400 000 favner ved den nærmeste fremtid må inn til Oslo. På hver jernbanevogn går det 10 favner. Med andre ord ventes 40 000 jernbanevogner. Men en masse kommer også med biler og båt. På denne måte ventes 60 av 70 000 favner. En alminnelig vant skogsarbeider hugger 1 favn per dag. Det er med andre ord over 500 000 dagsverk som går med bare til hugsten. Hertil kommer arbeidet med fremkjøring med bilvei og opplastning. Videre kjøring til jernbane, båt osv. Byens forbrukere har hatt atskillig på lager og har skaffet seg betydelige beholdninger, så noen fare for at man skal mangle brensel til vinteren er det ikke. Alt er satt inn på å stille alle fornuftige behov. Frivillig kvinnelig arbeidstjeneste har i år hatt i gang 50 leirer rundt omkring i landet hvor hittil ca. 2000 unge jenter har vært med på å skaffe mat til folk og fe. De har hatt sitt virke i skog og mark, plantet trær og samlet bark og lauv, men mest har de vært bonden til hjelp med mataukinga. Her ser vi jenter i full sving på Bogstadjordene, hvor de holder 350 mål av kommunens jord fri for ugress. Her er de plantet kål og satt poteter. Snart skal vekstene tas opp og i hus av sterke og villige never, og etter hvert fylle byens kjellere. Den pompøse portal som vil danne inngangen til Vigelandsanlegget på Frogner er under arbeidet. Portalen, som blir av anselig størrelse og høyde, er langt på vei mot fullendelsen, i demonteringen av den veldige metalldekorasjonen mellom buene nå er så godt som til endebrakt, i og med at lyktene blir festet til pilarene. Bildene viser arbeiderne i ferd med anbringelse av lyktene, mens maling og pussing blir drevet rundt omkring på arbeidsstedet.
De finske og norske flaggene som veiet over universitetsplassen dannet en festlig opptakt til den norske legions store seiersmøte som ble holdt i anledning av at Viborg igjen blitt finsk. Kveldens første taler, dosent dr. Malte Velin fra Sverige, ble hilst med kraftig bifall, og den samme begeistring møtte den norske legionær, dr. Erne Højgaard. Til slutt talte den finske ungdomsfører Erik Vogt. Vi kommer ikke til å nedlegge våpnene fordi om vi nå har gjenvunnet våre områder, uttalte han blant annet. Det som nå har skjedd bare første etappe. Nå kommer de militære og politiske mål. Og det vi kommer til å se hele Fjernkarelen befridd og den finske grense flyttet lenger mot øst. De store myrvidder vi har i vårt land består ikke bare av dyrkbare myrer. Det også en hel del torvmyrer, og disse deler man gjerne i to grupper. Mosemyrer, hvis praktiske nytte ligger i anvendelse til strø med videre, og de egentlige torvmyrer som utnyttes til brenntorv. Hvor store arealer av brenntorvsmyrer vi har, vanskelig å si. En ting kan vi imidlertid slå fast. De har store brenselsressurser rundt om i landet liggende unyttet i våre myrer. Ordinært regner vi at 10% av Norges befolkning bruker torv som brensel. I alt utgjør dette ca. 1,5 millioner kubikkmeter tørr torv. På Østlandet regner vi i år med å kunne få en ekstraordinær produksjon av ca. 200 000 kubikkmeter. Dette torvkvantum tilsvarer 250 til 300 000 kulltonn. En del av årets produksjon på Østlandet har industrien sikret seg. Prisen på torv for så vidt mulig fastsatt i forhold til vedprisen. Det vil derfor være avhengig av fyringsanlegget, hvilken brenselsort man utnytter best. Åpningen av det tyske politiidrettsstevnet fant sted på Ullevål stadion. En rekke representanter for de tyske sivile og militære myndigheter var til stede under åpningshøytidelighetene. Blant de interesserte tilskuere så man også de konstituerte statsråder Stang, Hustad og Jonas Lie. Dessuten general i arbeidstjenesten, Frølik Hansen med stab. SS-Gruppenführer und Generalleutnant der Polizei, Redis, erklærte lekene for åpnet i en kort og kraftig tale. I 1500-meteren overrasket nordmennene. Per Lie oppnådde beste tid i forsøkene med 4:14,8. Skolehagebarna bærer hjem i tonnevis med grønnsaker. De små, men allikevel store mataukere. I fjor var det bare 3000 av dem. I år hadde det vært over 6000 som var sådd, plantet og luket i sine små ansiktsved for å høste grøde fra egen mark. 53 lærere, 3 gartneriarbeidere og 1 gartner arbeider i havene. Oslo skolehager disponerer 170 mål, og arbeidet går med liv og lyst. Småindustrien blomstrer i mange av våre bygder og byer og skaffer gode inntekter til dem som driver med dem. Vi besøker et lite verksted på Røros, hvor man lager forskjellige gjenstander av reinsdyrhorn. Hornene skjæres av en sag og tilpasses til det som skal lages, enten det nå knivskaft, askebegre eller små skåler. Votter og jakker sys av renskinnene. Gjennom all norsk husflidvirksomhet går stadig innskjerpen av kravet om kvalitet. Den norske husflid, tjenende praktiske, økonomiske, estetiske formål, selvhjelpsbetonet, særpreget og kunstbetonet,
nå på fremmarsj igjen. Den har betingelser for å bli våre bygders, særlig de mange småbrukere, sikre støtte, økonomisk og sosialt. Minnesmerket over tankskipets oppfinner, Even Tollefsen, er blitt avslørt. Plassen er meget heldig valgt ved Teie på Nøtterøy, like utenfor Tønsbergs bygrense. Det var som kjent 100 år siden den geniale skipsfører ble født der ute på det vakre Nøtterøy, hvor også mange andre av våre skipsfarts fortjente menn har sett dagens lys. Talen ved monumentet ble holdt av formannen i Tønsberg Sjømannsforening, kaptein Sigvart. Avslører Tønsberg Sjømannsforening, kaptein G.R. Bolern. Billedhuggeren Carl E. Paulsen har all ære av sitt verk. Bysten er veltruffet og har høy kunstnerisk kvalitet. Flagg og banner i rike vekslende farver, ungdom i uniformer og tusenvis av sivile var med i demonstrasjonstoget til Colosseum i anledning av førerens store tale. Colosseum fylltes til siste plass, og en stor mengde måtte stå utenfor det veldige lokalet, hvor høyttalere overførte talen. Føreren begynte sitt store oppgjør med Norges fiender. Men først skildret han Tysklands og de andre europeiske lands gigantiske kamp mot jødemakt, plutokrati og bolsjevisme. Derpå fulgte en meget alvorlig oppgjør med svenskens løgntrafikk, som er inspirert av London-kringkasteren. Førerens ord var ikke bare tydelige og alvorlige, men ingen kunne være i tvil om at han talte på hele det ansvarsbevisste norske folks vegne, og dertil på vegne av dem som har både vilje og makt til å gjennomføre Europas nyorganisering. Oppgjøret med de russiske bolsjevikker har innledet også oppgjøret med de hjemlige bolsjevik-allierte av alle slags og overalt. Føreren kalte Nasjonal Samlings kvinner og menn til fortsatt ufortrøden kamp for Norges frihet og selvstendighet, og bebudet bevegelsens absolutte og uomtvistelige seier.